Jeg blir så forbanna når det sånne folk som tror at de kan gjøre hva de vil. Det klikker for meg. Dette King. Ja da! Ja! It take me Kenneth, husker du denne kompressoren, du? Ja. Slik at du ser at den fyrer noe på greier. Skjer litt nå. Ja, hva må jeg gjøre nå? Det full gass. Nei, litt, Bjørn Ove. Såpass, jeg vil ha noe med en gang, ja. Da vet du, nå ble det plutselig forandring på 3 timer på leveringen. Nå må jeg se om jeg er sjåfør, du. Nei, jeg er oppe, jeg vet ikke. Nei, vet du. Ja, da. Det står at den skal være klargjort der. I hvert fall på lista mi så står det at den funnet frem også, så får vi gå og kikke. Han i hvert fall her, og klargjort han skal være. Så da det bare å finne første ledige sjåføren, og smelle den ut. Hensyn er litt stress, så det er bare moro da. Saker, fix it, fix it. Ja, deilig med snø. Bilen var kvitt i stedet i front. Saker. Ja, men han får jo ikke graver egentlig han da. Jo, selv om det stjert, så bare bytter vi om til 2,7 tommer. Vet du hva som faktisk har skjedd her denne uka her? Det har faktisk blitt stjert en gravmaskin. Stjert og stjert er vel tidlig å si da. Jeg tror ikke han mente å leve den tilbake. At. Vi fant plutselig ut at den var i Haugesund. Og det går jo ikke an. Det keeperen som var etterforsker her, så han gjorde en super jobb i går faktisk. Nei, da ringte jo keeperen da. Ringte jo da bare politiet i Haugesund. Og lurte på om de kunne dra et bestemt sted for å se om maskinen stod der. Og det gjorde de. Sånn en var det. Sånn maskin. Så da måtte jeg levere anmeldelse på politiet på Hamar. Så da satt jeg avhør der en time. Så kom jeg tilbake igjen på jobb. Da så jeg at maskinen var i bevegelse. Du får sikkert lett solgt dem da, hvis du stjer dem. Det er sikkert attraktivt å kjøpe for sånne hubugre folk. Fått tak i noen, vet du, så skulle jeg tatt dem nå. Jeg hadde fløket først da, jeg er så redd da, så jeg flyg. De rykket ut. Med to patruljebiler og bikkjer, bare. Så hadde jeg koordinater på her, med hybridbildet på satellitt og ditt og datt. Så sa politiet bare, ha det! Ha det, sa jeg. Og han ringte opp at om 30 minutter, og sa at nå har jeg maskinen din. Ja, takk skal du ha, sa jeg da. Dekka er flinke. Og da ringte jeg NAF Bergen for å hente maskinen. Og da måtte politiet være der, for det var noen sånne skumle greier. Det var innelåst og kameraer og alt som var. Dette var noen harlinger. Så da kom NAF Bergen og hentet han, og nå står han innelåst der. Så da får vi få den maskinen hit. Saken oppklart. Smakk! Hva slags system inne er det sånn? Nei. Det kan vi ikke vise. Det kan vi ikke vise på nasjonal TV, som det heter. Fordi at da er jo hele poenget borte. Det er samme som jeg har på Marte, det vet du. Har en sensor på Marte, så jeg vet henne er en. Det blir akkurat det samme. Hun vet ikke hvem den er en, vet du, jeg har gjort dette når jeg søver, vet du. Så det blir akkurat det samme. Og poenget da, det er jo ikke at jeg skal få tak i noe, det er jo forsikret altså, men det er ikke poenget. Poenget er bare det at jeg blir så forbanna når det sånne folk som tror at de kan gjøre hva de vil. Det klikker for meg. Politiet hjelper til dem. De skal skryte for det. Jeg ringte, og det er klart at de har jo sikkert noe annet å drive med enn å lete etter en gravmaskin, tenker jeg da. Men de smakka ut. Så politiet i Haugesund skal ha fryktelig mye skryt, faktisk. Skulle hatt flere detektiver, da hadde samfunnet vært bra. Så dette kunne egentlig vært på sånn der Åsted Norge og sånn, vet du, egentlig. Det glemte jeg. Tenk å ha hatt det, ja. Det hadde vært suverent, det. Kommer på Riksfjernsyn, heter det. Hvor er det du får det gode humøret fra? Nei, det... Nei, det vet jeg ikke riktig. Det kan nok variere litt, tror jeg. Om
må da le litt av altså, utleirene innimellom da, vet du, så dem er da... Dem, ja... Det begynner å bli temaet da, det ser ut som en sånn økerhusfabrikk innimellom der. Så... Vi må se om vi må ta den ut I veien her, ja. I am numb and cold to the bone, so look up to the sun and shiver. We're in this land of cold and storm and made him come with her. Hei, hei! Nå snør det ikke så mye! Da var saken biff. Da var det levert. Vi jobber med en digitaliseringsprosess. Sier du digitaliseringsprosess en gang til, så slår jeg deg med. Grunnen til at det litt her, vet du, for at denne saken litt sår for han unge Nilsen. For han jo... EDB-ansvarlig, selvutnemt sånn, selvsagt. Og så sa da EDB-ansvarlig at det som vil funke er da Microsoft Pruebook. Men så viser det seg at det, I den kartleggingen da, som EDB-avdelingen har gjort, så det ikke 4G-kort I den her Pruebooken. Her har du modem. Trykk på den her. Internetdeling. Partasj! Partasj! Alt I orden! Vi drever med den der digitaliseringsprosessen. Si digitaliseringsprosess. Det høres jo så tett ut! Jeg synes det hadde en svung, jeg. Vi driver og lager tegninger på EDB-maskinen vår. Nå har du endelig vet at IT-avdelingen I Marlift, det vil si Nilsen. Vi kan kalle det en digitaliseringsprosess. I stedet for at vi sender ut for eksempel Atle, da skal vi montere byggehjelder. Så får vi beskjed om at ja, det sånn 300-400 meter. Så kan vi måle det opp I kartet forhånd, plassere ut det, oversende det, og så kan jeg oversende det til prosjektleder. Så sier han jo, det riktig plassering, og så viser det seg at jo, det 360 meter. Da tar Atle med seg 360 meter, så vet han hvor du skal sette den. Disse her jo skala da, for den har jo målsatt tegningen, og den brakka vår 250x730, så den I skala. Så sånn virkeligheten. Det tid spart, og tid spart da kan du ha billigere produkter. Det vil si at vi vil tjene litt mer penger. Vi får planlagt dagen til gutta mye mer. Kundene kan få litt billigere varer. Det kommer til å bli en stor forskjell, faktisk. Han som egentlig skal ha den graveren som vi har funnet hatt oppe I Haugesund, vet du? Han ringte jeg nå for å si at... Hva det var nå? Nå ble jeg helt utenfor og ble satt ut. Jeg kjøpte med skinkeis fra Sverige. Åja, sånn ja. Men det jeg skulle si, det var at nå fikk jeg melding av han som egentlig skal ha denne 1,9-tonneren. Og I stedet for da å si at den har blitt stjert og hit og dit, som den har blitt da, så hadde jeg ikke sikkert noen trodd på det at jeg hadde tatt en hvit løgn. Men jeg hadde ikke det, og nå fikk jeg melding av han om han kunne ta en 2,7-tonner. Og vi kjører da selvsagt gratis, når ikke vi har 1,9 som vi har lovt den. Da skrev han det tilbake igjen. Det går fint. Ringer han om en time. Svarte jeg kampene. Det så jeg må kjøre over? Jeg har akkurat klart av synesen. Nei, det veldig bra, egentlig. På nytt, da. Men det ikke behov for mine tjenester, det du sier? Nei, det går fint, da. Så bra. Så nå I helgen det jo skrapet. Nå det ikke noe mer maskiner å få løyd. Var det som du hadde trodd, brorsan? Ja, det har vært kjempebra. Jeg har kjørt et par kvelder, jeg også. Så det har blitt bra, det. Bil B, vet du. Der jeg.